Rune Rafaelsen en sentral skikkelse i Barentssamarbeidet, en pioner vil mange si. I mange tiår har han jobbet for en bedre dialog mellom ikke minst Norge og Russland. Denne innsatsen og denne verden som har preget hans liv falt i grus da Russland gikk til en blodig krig mot Ukraina. Så høyt har han blitt verdsatt at han for noen år tilbake også fikk en orden, en medalje fra Russland som tegn på dette vennskapet. En høythengende utmerkelse. Den ble likevel aldri hengt på veggen hjemme hos Rafaelsen. Og da Russland invaderte Ukraina, så sendte han hele medaljen i retur. Tidligere i vinter så besøkte jeg den tidligere ordføreren og lederen av Barentssekretariatet for å høre hvordan det var å se at livsverket falt i grus, og hvorfor det var nødvendig å sende medaljen i retur til Russland. Man kan jo også stille spørsmål, burde jeg tatt imot den? Og grunnen til at jeg antageligvis fikk denne vennskapsorden, det var nok den talen jeg holdt på torget i 2019 i forbindelse med 75-årsjubileet av frigjøringen av Øst-Finnmark, hvor jeg sa at det var russiske soldater som døde mellom Murmansk og Kirkenes. Og også ukrainske soldater faktisk. Det var en stor del Ukraina, og så videre. Så jeg tror at det var det Lavrov hadde sagt til Putin, at ordføreren i Sør må få den, han har jobbet mye med det her og sånn. Og jeg kunne selvfølgelig allerede da, så Putin var jo ikke noe mer demokrat, men man så jo ikke sagt at det her vil jeg ikke ha. Men jeg synes at det var riktig å ta imot den, også fordi at det var ikke bare meg, men det var liksom, han hadde noe med forhold her mellom folk og sånn, så jeg ville ikke demonstrere. Når jeg begynte å se at det hengte ikke plass, og gå opp til låne det i skuff, så var det ubehagelig å ha. Og så leste jeg også statuttene, den diplomet hvor det står for vennskap mellom folk. Altså, Putin har jo ikke forstått hva vennskap er. Han er jo en brutal forbryter. Og det som skjer nå, og den måten hvor de utsletter bydeler og massebombing. Så jeg kunne rett og slett ikke ha det huset, så jeg skrev et langt brev til ambassadøren og sa at dette var en orden som ikke jeg ønsket å ha, fordi at jeg mente at Putin bryter alle prinsipper som har med vennskap og samarbeid mellom land, og en sånn orden for en sånn person kunne jeg ikke ha i mitt hus. Derfor sendte jeg tilbake. Og her har jeg alle bandittene på rekke og rad. Startet med Lenin, Stalin, Khrushchev, Brezhnev, Gorbatsjov, og så hva han heter, han som var Jeltsin, og så Putin. Føler du det som et sånt personlig nederlag det her? Jeg tror det, hvis jeg skulle sett sånn på det, så ville jeg jo lagt betydninger som jeg har gjort, veldig viktig, men sånn innerst inne så klart jeg er utrolig skuffet. Men jeg vet jo også at veldig mye er gjort, og veldig mye er etablert og fungert, og veldig mange vennskap er skapt. Men det statlige, ikke sant, og alt det her nå som var bygd opp politisk, det er jo borte, men det ligger jo mye. Men klart at krigen, angrepet på Ukraina har jo ødelagt. Jeg tenker på, jeg var jo med når man etablerte Varell, som var en fantastisk samvirke mellom Norge og Russland. Fiskeindustrien har brukt Kirkenes russiske, og alt det her er borte, og man kan jo på mange måter ikke klandre Barentssamarbeidet for det. Barentssamarbeidet var et ærlig forsøk, og et genuint forsøk som engasjerte folk, og som fremdeles har de bandene. Men i dag, når du sitter sånn som nå, og når du vet hva som skjer, og generalkonsulatet som er etablert her, stor arbeidsplass kanskje, for mange som jobber der, men det kan jo forsvinne. Alt sånn her, men hvorvidt det er et personlig nederlag, men jeg er skuffet, og jeg synes det er vanskelig å tenke på, men du glemmer jo ikke alt det positive du opplever, det vennskap og de tingene og kunnskapene, og
det var jo en tid hvor Barentssamarbeidet ble geniforklart. Ikke sant? Det måten man skulle organisere på. Jeg har vært og jobbet på grensen mellom Tyrkia og Armenia og Georgia. Jeg har vært og jobbet mellom Slovakia og Ukraina, mellom Kosice og Ushgorod. Og lærte da Ukraina å kjenne fra helt annet. For da var konflikten mellom Ushgorod og hovedstaden Kiev, som de ikke hadde tillit til. Så du lærte veldig mye av det. Men det de var opptatt av, det var samarbeid over grensene. Allerede som 15-åring reiste Rune Rafaelsen alene over grensa til Russland. Han var med i organisasjonen Norsk-Sovjetisk Vennskapssamband. Siden den gang har mye, om ikke alt, i Rune Rafaelsen offentlige liv handlet om samarbeid med det russiske folk. Jeg er ganske vemodig når jeg tenker på hva som man kunne ha fått til, og hva som har gått tapt nå. Men jeg ville ikke vært det foruten. Har de ideologiske forskjellene vært undervurdert i det samarbeidet her? Ja, det tror jeg. Men jeg har pleid å si at den lengste politiske reisen du kan gjøre i Europa, det er mellom Kirkenes og Murmansk. Det er mye lengre enn fra Aten til Istanbul. Og jeg har også sagt at når jeg er ferdig til Russland, så på en måte omstiller jeg meg. For det er ikke sånn som... Russland er veldig forskjellig. Og en helt annen kultur. Men altså, det som noen sier at Russland er et krigisk nasjon. Ja, det er mulig det, men altså, det er bare å se på hva som har skjedd i Europa de siste 200 år. Det er ikke Russland som har vært de mest krigerske. Heller ikke til og med under Stalin var det en offensiv sovjetisk politikk i Europa. Man trakk seg stort sett tilbake ut fra de avtalene. Og hvis du ser på Vest-Europa og på det som USA har sånn for etter krigen, så er det sånn. Men det er klart at den brutaliteten som rammer oss nå, spesielt fordi at vi er naboer, den er så sterk, ikke sant? Men du legger selv vekt på at det sitter mye igjen her i form av vennskap, og ikke minst du har utviklet vennskap med mange russere. Er du forberedt på at dette er russere som nå støtter Putins krigføring i Ukraina, at dine venner står på den siden der? Jeg vet jo noen, men det er ikke sikkert som jeg har sett nå. For eksempel, jeg er sjokkert over en som jeg hadde mye samarbeid med, men som var veldig prorussisk, Anatolij Smirnov, den første generalkonsulen. Det han legger på Facebook. Han får lov til å legge ut. Og det er jo... Hva er det han forteller der? Han forteller der at alt er Vestens skyld, og det er løgn, alt vi blir fortalt, og forteller liksom hvordan Russland opptrer på en korrekt måte i Ukraina, og det ukrainske folket er nazifisert, og det er helt grotesk å lese hva en sånn person kan skrive. Og det er jo også sjokkerende å høre Lavrov, som jeg har møtt mange ganger, si at Ukraina er ikke noen nasjon. De har ikke rett på selvstendighet. Når får du se igjen dine russiske venner, tror du? Det tror jeg kommer litt lenge til. Kanskje jeg ser dem som flyktninger. At de vil ikke være der lenger. Men er dette noe som kan repareres? Ja, det er klart. Altså, okay. det er noe i begrepet tidligere. Og jeg tror at det russiske folk er nødt til å ta et oppgjør med seg selv. Altså, man kan ikke ha sånne ledere. Altså, man kan godt snakke om det er Putins krig, men det er Russland som, det russiske Russlands hær som går inn i Ukraina, det russiske fly, det russiske piloter som sitter og bomber sivile mål. Så Russland må ta et oppgjør med seg selv, men det blir jo ikke lett.